Hallo, Alfa Foxtrot. Dette er Trollmann. Hører du meg, Lokkedue? Dette er Kokkelue. Jeg hører deg, Blåmann. Nei, Sly. Jeg heter Trollmann, og du heter Lokkedue. Jeg hører deg høyt og tydelig, Blåtann. Nei, jeg... Glem det. Du tar ikke dette alvorlig. Det har du rett i. Hør her, Bentley. Jeg vet at det er første gangen du er ute i felten, men du blir nødt til å slappe av. Hvis vi skal få tak i de clockwork-delene, må du være klar. Så hva er din status på forståelig norsk? Jeg har innrettet meg i kjelleren, og jeg er ganske sikker på at jeg kan få koblet vareheisen hvis du kan skaffe strøm fra sikkerhetsstasjonen. Det kan ta litt tid, men jeg skal finne en måte å komme meg opp dit på. Greit, da har jeg koblet ledningen. Au! Vent! Sånn, ja. Ok, ok. Nå skal jeg ta alarmsystemet. Lyskasterne er koblet ut. Det var lasersikkerhetssystemet. Nå tar jeg sikkerhetsporten. Simsalabim, alt klart. Takk skal du ha. Til å være første gang gjorde du det ganske bra. Aksjonen er langt fra fullført. Nå som laserne og lyskasterne er koblet ut, er Murray forhåpentligvis på vei inn i stilling for å møte deg. Jeg blir her og gir datasupport mens du fortsetter. Ifølge mine opplysninger oppbevares clockwork-delene der oppe. For å komme inn må du treffe Murray på det avtalte møtestedet. Dessverre er veien gjennom hagen proppfull av vakter. Ikke noe problem. Jeg går bare omveien rundt. Hvis jeg husker riktig, må du hoppe og trykke på sirkelknappen for å løpe i tau. Skadet deg med min meteoropiske ankomst? Neida, Murray. Jeg holdt meg på god avstand. Bra, bra.
Mitt mageplast kjenner ingen venn eller fiende. Bare ødeleggelse. Ja, men kanskje du kunne kanalisere noe av den rå energien mot sikkerhetsporten? Så klart! Den har ingenting mot Merrygutten! Bra jobba, Murray. Du er virkelig slaget. Den store kroppen min er for mye for det filletauet. Gå inn alene og lås opp dørene fra innsida. Jeg venter ute på gangen, så jeg kan hjelpe deg med å bære ut Clockwork-delene. Stille, Cooper. Politibetjent Fox, like vakker og uforutsigbar som alltid. Men dere kjeltringer er så forutsigbare. Dere vender alltid tilbake til åstedet. Åsted for hva da? Jeg har ikke stjålet noe, ennå. Og jaså, hvem var det da som brøt seg inn i går og stakk av med alle Clockwork-delene? Du har motiv. Har noen stjålet delene allerede? Ikke spill dum overfor meg. Kanskje det ikke var han, Carmelita. Måten de kom inn på og antallet drepte vakter tyder på at det var Klåbanden. Klåbanden? Konstabel Nila, jeg ga deg lov til å være med i kveld for å gjøre grevinnen en tjeneste. Jeg trenger faktisk ikke hjelp. Det tror jeg du gjør. Se på faktaene. Faktaene? Sly Cooper er jo her. Jeg tok han på fersken. Jeg sier bare at det finnes andre kriminelle i verden enn... Sly Cooper! Etter han! Stans! Stans! Hei, Sly! Gripp litt av! Få fingeren, Murray! Du må vekk! Før eller senere må du stoppe! Dette var ikke det i planen! Tja, nå begynner moroa. Jeg kan tilbake din oppvaskbjørn! Stopp, tid! Dette begynner å bli litt hett. Gå og varme opp bilen, så skal jeg holde Carmelita i sjakk. Dere skal i fengsel alle sammen. Hent meg på møtestedet.
Carmelita er like sinna som hun pleier. Hun er egentlig ganske søt når hun er sint. Og hun der konstabel Nila. Var det en feil da hun nevnte klåbanden? Eller var det et bevisst hint? Uansett er det den eneste ledetråden vi har på jakten etter de manglende Clockwork-delene. Clockwork. Han var grønn av misunnelse over Cooper-klans ry som mestertyver. Er det upassende å kalle ham et monster? Nei, slett ikke. Hvem holder seg i live i flere hundre år bare for å utrydde etterkommerne til en rival? Forestill deg det hatet som ligger bak beslutningen om å erstatte den dødelige kroppen sin med et maskineri uten sjel. Til sist virket det, og Clockwork levde videre. Han tok kverken på foreldrene mine, og jeg havnet på barnehjem. Der møtte jeg kompisene mine, Bentley, hjernen blant oss, og Murray, som var musklene. De ble all den familien jeg trengte. For 2 år siden trodde jeg at jeg var ferdig med det. Så naivt å tro at jeg bare kunne sette en stopper for så mye hat. Nå er han tilbake. Riktig nok i deler, men trusselen er reell. Er klåbanden egentlig klar over hva de har stjålet? Jeg vet ikke hva framtiden vi bringer. Men jeg vil ikke la den være en gjentagelse av fortiden.